Hallo folks! Velkommen så mye til Ronja Bosis vloggkanal. Så på denne kanalen her... Ok, vent da, vi filmer her. Hei hei! Ok, så greia er... Jeg er veldig, veldig glad i vlogge. Jeg synes det er utrolig, utrolig gøy. Jeg har også en main channel, den kan jeg linke nede. Men greia er at liksom på main channelen min, så liksom, da legger jeg ut liksom hauls og litt sånn, så tenkte jeg, siden jeg skulle vlogge, så kan jeg heller lage en vloggkanal, litt sånn daglig vlogs, eller hvis jeg skal ha noe spesielt, for eksempel, eller et eller annet sånt. Så i dag så skal jeg til Oslo, og da tenker jeg å vlogge det. Ja, jeg skal til Oslo og sleep over in a hotel, så yes. Come with me for the rest of the day. You don't listen. You don't stand and eat away the fake crap. You don't stand a chance. My own man. What's my name? What's my name? Say it louder. What's my name? What's my name? Feel the power. No one's gonna stop us soon. The world will be ours. What's my name? What's it? What's it? Say it. Say it. You know what everybody does. You know what everybody does. What the boy? Lord, I pray. If I'm honest, I know. I'll give all my fortune. So start over. Three more and enigma two. When a girl that I knew, who was famous, Chelsea Clare. I'll get her. Never learn how to tell when she's bruised. Make her choose by a man who can't love. And then she'll get stuck and be scared of the life that's inside her. Getting strong each day. Till it finally reminds her to fight just a little. Ok, så er det litt av OOTD. Jeg har den toppen her fra Weekday. Den er veldig, veldig fin. Så har jeg denne jakka her. Det er sånn hvit denimjakke fra Urban. Og så har jeg mine boyfriend jeans, eller girlfriend jeans, fra Monkey. Yeah! Og nå skal vi åke til Oslo, åke til hovedstaden. Jeg har bare med meg liksom fjellrevensekken min, med litt klær i, og så en sekk, nei, en veske. Fordi vi skal bare være der fredag til morgen, så... Yes! You'll always be made for somebody like me. Coming out, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say boy, let's not talk too much. I'm on my way to turn somebody on me. Da er vi fremme i Oslo. Nå går vi til. Åh, den norske teatret, mamma! Jeg var så sykt sånn, du throwback. Åh, her er det norske teatret. Åh, jeg er så gråte. Are you excited for this hotel expectation? Snakker du til meg nå? Ja. I'm so excited! Ja. Oi, hei, hei, her er jeg, hei, hei. Så vi bor på Clarion Folketeater Hotel. Ikke jeg. Ikke du. Bare vi. Før du slenger deg på senga, hopper i dusjen, pakker opp og føler deg som hjemme, vil vi be deg om noe. Jeg vet. Ja, nå så har jeg spist på Hard Rock. Jeg filmet ikke maten, eller noe sånt. For det var det ikke verdt. Det var ikke verdt. Nei, det smakte ikke så godt. Lyset er veldig dårlig lys, men same. Ok. Så nå så skal vi prøve å finne Dronningsgata. Og ta bussen til IKEA. Yeah. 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 Så nå er vi på IKEA. Da-da-da-da. Så ja, vi tok den bussen. Vi tok en buss. Gratis buss, ikke da? Det er herlig. Snasent. Snasent! Welcome to Møbel Heaven. I love IKEA. Jeg kunne bodd på IKEA, liksom. Elsker IKEA. Hva er liksom bussen da? For å, vi skal ned her igjen. Skal vi rundt sånn, eller? Det synes jeg var en god idé. Nei, vi kan... Da har vi spist deilig mat, og vi skal nå ned og betale.
materialet, det vi har i kørja vår. Det har blitt litt av hvert. Det ble mer enn vi trodde. Vi trodde ikke det skulle bli så mye. Å nei. Oi, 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 oi. Vi finner ikke knappen. Let us look. Kanskje vi må kalle på den med et eller annet rop. Heisen. Heisen kommer der. Heisen. Ja, det er litt vanskelig. Er det heis på andre siden? Den er ikke vår. Nei, der er det vegg der. Nei. Vi må gå rundt. Rundt hvor? Åja, der er heisen. Fander! Ha sånn der. Man er jo dum hvis man tror at der man kommer opp, der skal man få komme. Ja, da er man ganske dum. Look at my jacket, look at my outfit, I'm pretty nice. Helt til folk jeg slipper. Ja, ikke verst. Lykke til med å komme deg gjennom her. Der er heisen. We found the house. Kiloki, så nå skal jeg løpe ned her, og så skal jeg fått ingen utgang. Vel, det var sent. Ok, og så skal jeg stelle meg i kø, så vi rekker bussen hjem. Ok, så der er det. Så nå står vi i kø. Håper det går litt fort, så vi rekker bussen. Så ikke sånn, må vi liksom vente i sånn en halvtime. Ikke at det er så lenge da, men det går helt fint liksom. Men ja. Jeg kan sikkert ha en liten mini-haul når vi kommer tilbake på hotellrommet og vise dere hva vi har kjøpt og sånt, fordi ja, så. Hei, hei, nå er vi på hotellrommet. Veldig fint, dere skal få en liten romtur snart. Men først så skal jeg bare vise dere kjøpt og kjøtt på IKEA, fordi det er gøy. Ok, dere står liksom oppå et bord, oppå et vinglass, så jeg vet ikke hvor bra denne vinkelen er, men det finner vi ut av når vi redigerer. Ok, så siden jeg elsker grønnplanter, så kjøpte vi denne planta her. Vi må gi den et navn. Dere, gi meg et navn, og la meg ikke meg, men planta et navn. Så jeg kjøpte denne planta og denne potta, og så kjøpte vi et lite pledd. Vi kjøpte en sånn fancy sprutflaske. Og så kjøpte vi det her. Det kommer til å være nyttig når det blir skolestart. Det er da sånn binders og... Binders! Ja, det er bindisher, og så er det da sånne klips, eller, ja. Ja, og så, jeg vet ikke hva det her er, jeg tror det er noen post-it-lapp og et eller annet slag. Very, very nice. Og så kjøpte jeg et duftlys nå, for man må jo ha et duftlys når man er på IKEA. Det heter Lugga. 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 Og det brenner i 20 timer, lukter kake. Lukter veldig, veldig godt. Og så kjøpte jeg denne lille søte telysestak... Nei, tel... Hva heter det her da? Telysestake. Det heter jo ikke en telysestake. Jo, det gjør det. Det er en telysestake. Som er hvit med masse prikker. Det er veldig fin. Nydelig, nydelig, nydelig. Og så kjøpte vi disse matboksene som alle hadde med seg sånn perler og sånn på SFO, husker jeg. Ja da. Og så er det her, det er no kidding. Nå vet mor at jeg skal snakke lenge om denne klokka. Nei, men det her, det er noe av det mest... Nei, det er så... Jeg kan ikke beskrive det, men det er et herlig produkt. For det er... Det er en digital klokke. Men, ok, se, følg med. Følg med. Har du den denne veien? Okay, er det ikke bedre å vise denne batterien? Nei. Vi har da denne veien her, med den der
opp, da er det en klokke. Gjør jeg sånn, så blir det time, sånn nedtelling. Gjør jeg sånn, holdt jeg på å si, så er det temperaturen i rommet. Og gjør jeg sånn, så får jeg, hva er det, stoppeklokke, tror jeg. Ja, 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 herlig. Ja, så kjøpte jeg meg et nytt sminkespeil, for det trengte jeg virkelig. For jeg har, det er helt kass. Og så kjøpte jeg disse her. Det er noe av det søteste jeg har sett i hele mitt liv, tror jeg. Fordi, da, jeg skal åpne det. Den har da den her, som var veldig søt da. Veldig ny. Åh, det er ikke linjer. Åh, ja, ja, det får gå. Og så er det denne her, som ser ut som en litt sånn tapet som kan være på et hotell, vel jeg? Og så den siste, den er sånn, nå er det veldig skjev. Der skjev. Som er blå med en sånn gullblekksprut, og jeg synes den var dritnydelig. Så ja, de tre, herlig kjøp. Så kjøpte vi noe sengetøy og noe putevar. Yeah! Nå kan vi ha litt av room tour. Så du kommer inn, det her er det du ser først. Så vi har da et sånn fancy hylleting her. Så går vi litt videre, her har vi et speil, hei hei, det er meg. Her er det speilet som jeg sa, og så har vi dette fancy lille mini-kjøleskapet, eller ja, der har jeg isteen min. Nam nam nam. Og så, oi, det har jeg aldri lagt merke til før, se der oppe. Oh my god, det er så kult da, det er saver. Sånn, når du ikke får sove, så teller du saver. Oh my god, det har aldri sett så sykt kult. Ja, så er det bare litt av hylle der, og så er det TV på på veggen, ja. Og her har jeg filmet i sted, det er den bordet jeg snakket om, det kan du da ta opp. Så her er vinduet, jeg har ikke sett på utsikten, hvor ser vi ut? Ok, kom hjem ut derfra. Oh Jesus. Oi, sånn, ok. Det er da ut en bakgård. Festlig. Det er en eller annen som bråker et jævlig. Kan vi høre det? Jeg tror det er der nede et sted. Det er folketeatret der nede. Ja, festlig. Og så er det da senga. Yes! Fin seng og alt det der. Og så er det da badet inn her da. Det er skyvedør inn til badet. Badet er stort og fint. Svart og nydelig. Jeg digger at det ikke er sånn hvit, dårlig hårfønner. Love that. Og her er dusjen da. Jeg hater når dusjer ikke har en hel vegg her. Det synes jeg er idiotisk. Men ja, veldig, veldig nice bad. I like it. Så det er egentlig hele rommet. Ikke noe mer å skryte av der for å si det sånn. Oi, jeg fikk vekk det rundt skjermen. Hei, hei. Nå er det dag to. Nå er det en ny dag. Filmer ikke hvis da, for da lader kameraet med. Nå skal vi på shopping. Så... en liten quick outfit. Jakke, genser, t-skjorte, bukse. Skal ikke fryse. Skal ikke fryse. Oi, scheisse, ikke knuse meg heller. Let's go. Skal du lukke ut du? Ja, jeg tror jeg gjør det. Ha det bra til rom 621. Så vi skal sette bagasjen her på rom... Nei, på, hva heter det? På hotellet. Fordi da slipper vi å gå rundt og bære på det. Inni... selve byen, liksom. Ja, altså. Var det fint å bo her, mor? Ja, var det fint. Herlig. Det var fine omgivelser å bo i. Det var fine omgivelser. Det er et pent hotell, men det er litt bråk der. Litt bråk der. Det er litt lytt. Det er litt lytt her. Ja, litt lytt her. Let's go into the elevator. Let's go. I was running. You was running. I was running. Run, mamma, run. Run, mamma, run. Run, mamma, run. Grunnen til at jeg synes det var så flott og mye, så er fordi vi bodde rett ved siden av folketeatret. Ja. Og det synes jeg er nydelig. Da får jeg liksom kulturen inn. Vi er i 5. etasje. Nei, så jeg vil jeg har ikke sett den selvfølgelig, men jeg anbefaler alle å bestille billetter til Les Miserables, som spiller i høst og til vinteren. Den skal vi se i november. Og vi gleder oss til. Og vi gleder oss til å se Hans Marius. Man bør ikke ha sett den forestillingen for å anbefale den, for den vet vi er bra. Vi vet den er bra, og vi har jo sett den både på West End og på film. Og du har sett den på Oslo Nye. Og i Fredrikstad. Jeg har ikke sett den i Fredrikstad. Med Heidi Hjermundsen. Jeg har ikke sett den i Fredrikstad, så da nevner ikke jeg den. For det er sånn 20 år siden. Men det
er en nydelig historie, nydelig forestilling, herlig musikk. Så jeg kan sikkert legge igjen liksom link til billetter nede, så det er lettere for dere å finne fram. Det var lurt. Det er lurt. Så yes, yes. Løp og kjøp. Det er snart utsolgt, tror jeg. Ja, det er. Taust, hvertfall. Ja, yeah, yeah. Mor er på vei til Paradise. Nå er mor på vei til Paradise. Hei, hei. Vi fikk kjøpt 4 par sko for 600 kroner. Det er ikke verst. Nå har vi vært på shopping i noen timer. Oi, hvordan er lyset her? Det er ikke... Ja, nå har vi vært på shopping i noen timer, og jeg har handlet litt... Ja, noen klær og litt skolesaker og litt sånn. Så ja. Her er det alt vi har kjøpt. Mamma er inne og kjøpt. Der kom trikken. Mamma er inne og kjøper et sånt nett til, så slipper vi liksom ha masse poser å bære på. Der kom mor min etter. Hei, hei. Så yes, vi skal egentlig bare... Hvor skal vi nå egentlig? Skal vi til Bokstavveien, eller skal vi ikke det? Jeg hadde ikke gått fra gratis kunde på kremmerkisse. Ja, det ligger jo rett over Douglas også, så kan du gå inn der, så kan jeg gå på Douglas. Ja, så... Ok, hvor langt du orker den gode veien? Ja. Så vi skal egentlig bare gå litt mer og shoppe litt mer og brenne litt penger. Woo! Fordi det er vi glad i, eller hva sier du, mamma? Ja. Jo da. Her har vi pakkemesteren. Jeg kjenner ingen som er like flink til, mamma, til å pakke som mamma. Trenger du pakkehjelp? Ring mor. Stolt av deg. Stolt av deg, du er så flink. Den er jo så tung. Ja, jeg kan bære den selv. Eller da må jeg liksom ikke holde den i hånda, men... Nei, jeg kan drikke noe, det er det jeg kan. Ja, det er vært fint. Det er vært fint. Kjøpte meg en snappelys, da skjønner du, så ja. Ok, da skal vi pakke, og så går vi. Hei, hei. Frem til at vi ikke drar til Bokstavveien, fordi det er litt langt å gå. Vi orker ikke, det er varmt, masse bære på. Så vi kom frem til at vi skal bare gå ned her, og så går vi og henter bagasjen. Og, oi, er ikke det Rodus? Hæ? Jeg fant Rodus, mor. Er det ikke? Jo. Så henter vi bagasjen, setter det på sånne ting-greier inne på togstasjonen, og så går vi og spiser, fordi... Eller nei, det vil ikke vi gå på Buporten og Oslo City. Så kanskje vi går og spiser her, eller hjemme i Frekstå. Yes. Mor ser på Fredex. Var det ikke noe spennende på Fredex, mor? Der er du. Jeg orker ikke å gå inn. Orker ikke å gå inn. Nei, nei. Det er så varmt. Det er så varmt. Det er veldig varmt. Herregud, da plinger jeg det igjen. Så jeg er så basic, så jeg kjøper meg en Starbucks, og nå må jeg løpe ned og hente bagasjen, møte mamma. Så yes, let's do this. Mister jeg Starbucksen min i bakken nå, så blir jeg dritsur. Så jeg må ikke miste den. We made it. Bussen går ikke før om 20 minutter. Er du happy, mor? Ja. Ja. Åja, ja. Ja. Ja da. Så... Hurra, hurra. Ja, så nå er vi på toget. Vi rakk det. Er du glad? Joho! Så jeg har my lovely tea. Det er du bra. Mhm. Det er en peach. Og jeg har sånn. Det er en, hva heter det? Peach. Nei, jeg er litt bra. Jeg prøver å tenke her. Peach green tea lemonade. Tror jeg. Ja. Så nå er klokken, oi, klokken er slagen 18.00 på en lørdag den 12. august. Woohoo! Å, jeg gleder meg til sakkosikken når jeg kommer hjem, ja. Sakko taking the friends. That's what is waiting for me. Yes. Så
hjemme i Frekstad, og jeg sitter og er litt på YouTube-en, ikke sant? Så jeg skal basically ta og redigere 3 videoer. Den ene er en makeup collection, tror jeg da. Hvis den ble noe bra, så kommer den i hvert fall opp i morgen, sånn klokka, når jeg finner, klokka to. Så kommer den da opp klokka 2 i morgen på formiddagen, og så kan jeg også legge ut den andre, den vloggen her, i morgen hvis jeg rekker det. Håper jeg rekker det. Mm-hmm. Og så, hva er dette her for noe? Åja, koselig. Og så, og så må jeg legge ut innkjøpsvideo fra Oslo på main channel. Når da? Ikke i morgen, for da legger den andre en eller annen dag. Skal du få redigere det nå? Så håper jeg virkelig du likte vloggen min. Hello! Jeg vet at det ikke ble så veldig mye filmer liksom, i byen og alt det der, men det er fordi... Guri. Det er så... Det er liksom ikke vanskelig, men når du går med poser og kamera ligger i veska, så blir det bare... Så jeg håper det går fint. Nå får jeg snappa venninna mi her. Hva er det for noe, tror du? Står det at du ikke får se et snappen? Nei! Ok. Ja, jeg skal bare svare henne. Så yes, I will see you in a video later. Bye bye.